sammen. På vegne av senteret så vil jeg ønske dere alle sammen hjertelig velkommen til jubileumsseminaret vårt. Rus bak speilet, betraktninger om alkoholbruk i dagens Norge. Mitt navn er Håkon Holmberg, og jeg skal lede dere gjennom dagen. I løpet av A-senterets 50-årige historie så har rusfeltet vært preget av ulike metodiske og fagideologiske tilnærminger, og jeg har vært gjennom ulike omorganiseringer. Jeg skal ikke ta dere med på noen lang historisk reise, men en kort tur tilbake til januar 2004, da rusreformene ble iverksatt og A-senteret ble en del av spesialisthelsetjenesten. Vår nye tilhørighet innebærer nye krav til medisinsk og annen helsefaglig kompetanse. Det innebærer imidlertid ikke at det faglige grunnlaget som vi tok med oss inn i spesialisthelsetjenesten skal erstattes, det skal kun suppleres. Og i tråd med dette så har vårt nye tjenesteområde fått betegnelsen tverrfaglige spesialiserte tjenester til rusmiddelmisbrukere. På mange måter en helt forferdelig betegnelse, men den innebærer i alle fall en erkjennelse av at rusrelaterte problemer må forstås og behandles ut fra medisinske, og psykologiske og sosialfaglige tilnærminger. Jeg tenker at vi derfor har et godt utgangspunkt for å videreføre den gode, relasjonelle rusbehandlingen, noe som er helt nødvendig for at våre pasienters egne målsettinger, historier og samarbeidsmåter fremdeles kan bidra til å styre behandlingen. På A-senteret så har jeg vært inne i en periode preget av et behov for å integrere de ulike faglige tradisjonene som fagfeltet vårt består av i dag. Og i den sammenheng synes jeg det var interessant å lese i regjeringens rykende ferske opptrappingsplan for rusfeltet at det skal nedsettes en tverrfaglig nasjonal gruppe for å presisere betegnelsen tverrfaglige spesialiserte tjenester og definere det sosialfaglige, psykologiske og medisinske innholdet i tjenesten nærmere. Noen som har følt seg kallet. Vi tenker jo at det er behov for en opprydding etter at vi ble forankret i lover og andre myndighetskrav som er laget for den somatiske spesialisthelsetjenesten. Samtidig så må ikke denne presiseringen bli for presis. Vi ønsker fremdeles å undre oss over hva vi egentlig holder på med på A-senteret, og tenker at en løpende debatt om hva som er god rusbehandling bidrar til å opprettholde kvalitet og tydeliggjøre hvor spennende det er å jobbe innenfor nettopp vårt fagfelt. Dere er invitert til et seminar hvor vi skal betrakte alkoholbruk i et sosiokulturelt perspektiv. Jeg er litt usikker på hva det vil innebære. Jeg tror vi skal betrakte alkoholbrukens potente symbolverdi og mening knyttet til identitet og fellesskap. Vi skal i hvert fall i liten grad høre om internkontroll, avviksanalyser, diagnostikk, nukleus accumbens, dopamin, sårbarhetsanalyser, og at vi må forske mye mer for å få et bedre kunnskapsgrunnlag, slik at vi vakker da kan finne sannheten i en kiste på havets bunn. Det synes vi var litt befriende og betimelig, fordi vi tenker at et sosiokulturelt perspektiv uansett er viktig. Det vil kunne bidra til et klarere syn både på gjengs alkoholbruk og på alkoholbruken blant våre pasienter. Videre så vil dette perspektivet tydeliggjøre mangelen på vesensforskjeller mellom skikkelige folks alkoholbruk og våre pasienters alkoholbruk. Og at også skikkelige folks alkoholbruk, selv om det ikke alltid kan fanges opp i en diagnose, må være et anliggende for spesialisthelsetjenesten, også i tida som kommer. På A-senteret så er vi opptatt av at vårt tilbud skal være forankret i kunnskap og anerkjente metoder. Vår kompetanse vil imidlertid ha begrenset bruksverdi hvis den ikke også handler om vårt engasjement. Hvorvidt behandling virker er i stor grad avhengig av pasient-behandler-relasjonen og troen på metodene våre. En opplevelse av at vårt oppdrag inngår i en meningsfull sammenheng kan hjelpe oss til å fastholde et slikt engasjement. Og vår kompetanseutvikling på A-senteret vil derfor også handle om vårt menneskesyn, verdigrunnlag, kultur, motivasjon og språk. Vår tilhørighet i stiftelsen Kirkens Bymisjon i Oslo hjelper oss til å opprettholde en slik kollektiv kompetanse. Det er noe vi er svært glad for, og da vi begynte å planlegge denne dagen,
så ble vi raskt enige om at vi ville at generalsekretæren for Stiftelsen Kirkens Bymisjon i Oslo skulle være her og åpne dagen for oss. Veldig fint, Sturla, å ha deg her. Vær så god.